Gratulerer, du sitter i et styre. Nå har du fått muligheten til å ta vare på og utvikle organisasjonen. Årsmøtet er organisasjonens høyeste organ, og som styre har dere ansvar for å gjennomføre møtet og lede organisasjonen mellom to årsmøter. Det innebærer at dere må holde styremøter og skrive referater fra møtene og dele nødvendig informasjon med medlemmene. Dere skal sørge for at organisasjonen har aktiviteter og arrangement som passer formålet. Dette kan for eksempel være aksjoner, sosiale samlinger eller kurs. Som styre har dere også ansvar for organisasjonsøkonomi. En av hovedoppgavene er å lage budsjett som viser planlagt inntekt og utgifter. Dere må også lage et regnskap som skal behandles på styremøtet. Det er viktig at dere tar vare på alle dokumenter underveis. Slik har dere god kontroll og oversikt. Husk at dere jobber sammen om et felles mål, og at fordeling av ansvar er derfor like viktig. En organisasjon styres aldri av en enkeltperson, men et fellesskap. Du finner flere verktøy på våre nettsider.